det er ikke alltid det går sånn som du hadde tenkt. Det er ikke alltid du når den ferga du kunne ha trengt. Du ser bare lysene der ute på vei til et annet sted. Og du som var fire minutter ifra en ny begynnelse. Er du nord i landet da? Har du mer enn ei ferge å miste? Du er ikke den første som hun går ifra, og du blir ikke heller den siste. Er du nord i landet da? Er du nord i landet da? I desember sola har bedre, natta spiser dagen din og blir mest aldri mer.